Fortsatt god jul. Vi har kommet fram til andre juledag. Det Bjerke som kjører sin V65-runde, og dette en riktig krevende og fin meny. Jeg kommer fram til tre spalter. Starter i V65-1 med lås på to hester. Det to Eva Gardenia, og det nummer 8 Fortun Ata, som debuterte for Sigbjørn Kolnes den 19. desember på Bjerke. Gjorde sine saker bra da. Lå litt grann tøft på, men gjør et anstendig løp som toer, taper for gode Oracle Tile. Det jo en ordentlig traver som kommer til å tjene store penger fremover. Den galopperte grovt, hentet igjen Fortunata ved den anledning. Her det billigere imot. Det to strykninger, det blir stor streks, så hun kan fort ende opp i tet igjen. Vi skal fram til et objekt i V653, og det blir nummer 11, Unblemished Record. Den hesten i kjempeform. Sist på Bjerke så ser vi at hesten løser OK fra spor 8. Søker seg nedover i banen, men akkurat imot den første svingen så begynner han å rulle, og så kommer galoppen for Unblemished Record. Hvor mye han taper, det litt vanskelig å si. Han utenfor bildet da vi kommer inn igjen, så men han tapte mye på dette her. Det det ingen tvil om, og han lever et veldig fint løp etterpå. Tar igjen det tapte og avflytter solid nedover oppløpet og blir nummer 3. Dårlig startspor, men han tåler jobben når han i den formen som han i nå, så vi har ganske god tro på nummer 11, Unblemished Record i V653. I finalen så prøver vi oss på en alternativ banker i nummer 11, Fox Dragon. Det ikke helt sikker på at det går, for det veldig gode hester som med det løpet der, og han står litt kjelkete til, det sto han også sist, for han sto i spor 8, men han leverte et nytt flott løp, i strålende form og solid avslutning. Det var ikke noe å gjøre med Velowatter, men han tar ned Koro den siste biten, og vi husker jo hvor god Ukarov var på Jarlsberg sist, og dette var et solid løp av 11 Fox Dragon. Men som sagt, det skal klaffe litt på veien fra en litt kjelkete utgangsposisjon. V655, det et veldig åpent løp. Veldig spent på nummer 8, Lykkjemla, som i flott form, men hun har et dårlig startspor. Lille Olga nummer 5 bra. Se opp for nummer 1, Lilla Amare, for den viste veldig fine ting på Biri sist. Holdt lenge da, står veldig spennende til i spor gjennom sprintdistanse. V65-2, V65-4 er ganske tynt besatt, men det mange vinnerkandidater i begge de to løpene der. Når det gjelder sendingen, så starter vi den cirka 18.30 på grunn av at det V75 i Sverige, så vi nødt til å gå inn mellom V75-6 og V75-7, så det litt avhengig av hva som skjer i Stockholm. Men sending, det skal det bli, og vi skal inn i god tid før V65-1.